Har du lyst på en ballong? It. It er da... Oi. It er en bok av Stephen King. Sett på av mange som hans beste. Jeg har sett den i kåringer, kommer veldig høyt opp på lista sammen med The Stand og The Shining og så videre. Det finnes en filmatisering av It fra 1990. Egentlig er det en todelt miniserie. Nå er den nye filmatiseringen her, og det er den jeg prater om nå. I boka og den gamle filmatiseringen så følger vi denne her vennegjengen som barn og som voksne, og så hopper de mellom. Men i den nye filmatiseringen så er del 1 bare de som barn, så kommer voksendelen senere. Vi følger altså The Loser Club, eller The Losers, gjennom en sommerferie, da monsteret It, Pennywise the Dancing Clown, terroriserer byen deres, en liten amerikansk koselig town. Jeg skal prøve å ikke sammenligne så veldig mye med boka, fordi det er bare tull å sammenligne bøker og filmer. Jeg skal i hvert fall ikke bedømme utifra det, men litt kommer jeg nok til å prate om boka. For det er noen ting som er annerledes. Noen ting er kuttet, noen karakterer er tatt vekk, noen ting er kombinert. It er en lang bok. Nesten 1400 sider. Det er forståelig at de må kutte litt ned. Vi har kuttet noen av de mer kontroversielle tingene fra boka, som jeg for så vidt skjønner hvorfor. Men jevnt over er det en veldig tro adopsjon, åpenbart laget av fans. En forskjell er at delen i boka som følger dem som barn foregår på 50-tallet i boka. Det er bumpa fram til 80-tallet her, sikkert for å gjøre det mer relaterbart. Det er knapt nok voksne med i filmen, bare i små støtteroller. Det omhandler bare den her gjengen og It. Kidsa gjør en veldig god jobb. Det er god dynamikk mellom dem. Mange vittige småkommentarer og sånn, ja, sånn som barn er. Det var mange som lo i kinosalen. Jeg vil få dra fram Beverly som veldig bra castet. Det var liksom akkurat sånn jeg så for meg at hun kanskje måtte se ut. Men nå prater jeg om boka. Jeg fikk litt den her følelsen av å være i den alderen og ha hele sommeren foran seg, en vennegjeng. Akkurat det her på grensa mellom å være barn og bli ungdom, liksom. Det har de fått frem ganske bra, synes jeg. Men ja, It. Jeg må jo snakke om It, altså monster i form av en klovn. For fy flate, det er noe av det kuleste jeg har sett i film på lenge. Scenene med It er bare så kule. Kanskje ikke så skumle, i hvert fall ikke for meg, men veldig, veldig kult. Det er en fantastisk mix av sminke, skuespill og CGI. Vi har vel nesten ikke sett noe sånn før i film, tror jeg, for det er først nå at CGI-en er så bra at det er vanskelig å si hva er dokke, eller sminke, eller CGI. Det er sånn her, det som åpenbart må være CGI, det ser ut til det er masse, liksom. Det har ikke den der blanke CGI-looken. Så det funker bare helt supert. Jeg satt bare med et digert smil i trynet gjennom de fleste av de scenene. Og vi får se noen skikkelig nasty, fæle ansikter og ja, visuals bare generelt. Veldig bra laget. Jeg har ikke sett CGI benyttet så bra før, kanskje bare i The Mummy, på den måten, den nye The Mummy. Det er noen gode jump scares, i hvert fall for de andre i salen. Den er ganske fæl. Den er R-rated, så her er det litt blod og ja, litt sånn grusomme ting egentlig. Med de ansiktene og de fæle tingene så balanserer den kanskje helt på grensa til at du ser litt for mye, og han Andy Muschietti, regissøren som har lagd Mama, fikk vel litt kritikk for det der. Jeg synes ikke det var noe plagsomt, men ja, jevnt over ser filmen knallbra ut. Det er veldig bra production value og alt mulig sånn, som jeg egentlig forventet. Utifra traileren, det så veldig bra ut. Jeg hadde kanskje håpet at filmen skulle være litt tristere og litt mer nostalgisk. Noe den jo var, men altså Stephen King er jo kongen av triste, nostalgiske ting. Så det kunne vært enda mer. Men igjen, sammenlignet med boka, bad reviewer. Hadde vært veldig interessant å se filmen uten å ha lest boka eller sett den andre filmatiseringen. Det skal jeg ønske at jeg kunne få til. Det tror jeg har vært veldig kult. Jeg har ikke så veldig mye negativt å si. Jeg synes kanskje det kunne vært litt mer karakterbygging noen steder. Sa jeg virkelig det? Har jeg blitt en filmanmelder? Men igjen, jeg tror det er fordi at jeg leser boka og sånn at jeg vet så mye mer om karakterene enn det du kan få fram i en film da. Score, det her er en soleklar 8-er. Ingen tvil om det. Hadde selvfølgelig håp på 9-eren eller kanskje 10-eren. Jeg tror jeg må se chapter 2 som kommer en eller annen gang. For dette er jo tross alt en historie delt opp i 2. Jeg tror den neste filmen kan adde til den her. Vi må bare vente og se. Det er i hvert fall helt klart at Losers-klubben får innpass i 8-klubben. No doubt. Har du sett It? Har du tenkt å se It? Har du sett den gamle? Har du lest boka? Kommenter, abonner, like eller dislike. Du vet hvor du gjør det.